Har du ikke noe å gjøre i pinsa? Det har du nå. Skarv konferansesenter åpner dørene for deg 18.–20. mai med konferanser med Jan Hannold og Mathias Schmø. Jeg har ADR! Har du
Ja, jeg snakker bedre engelsk, men nå det vanskelig uten norsk nå, så... Nei, bare engelsk. Jeg bruker bare engelsk. Ja. Jeg bruker på der litt, så... Flink å lære språk? Nei, ikke flink å lære språk. Nå det vanskelig nå, men jeg finner jobb uten norsk, så... Men betaler bra, men... Så du kjører mange år nå, med... Med bensin eller diesel. Ja, jeg har kjørt noen år. Ja. Fordi, men betaler per time, eller du har fast lån, eller? Ja, vi har per time. Per time? Ja. Så Her er veldig bra under forhold med over tid. Ja, så du betaler over tid, eller halvtillegg, eller natttillegg, eller? 50%. Det at hvis du jobber litt over tid, Røde dager, heldige dager. Ja. Ja. Nå vi har for eksempel, jeg kjører buss 10 år i Norge, ja. Så har 210 kroner i time. Ja. Men nå vi skal ha fra 1. april uten tillegger. Så ingen tillegg for kveld, ingen tillegg for helg, ingen tillegg for, ja, så for de tider tenker å spare penger. Så. Ja, så først lån uten tillegger kommer 20 maj, så vi skal se. Jeg har bare fra tillegger over 5000 kroner, for de ofte kjører natt, ofte kjører helg, så... Da tilleggene, de har mye å si. Ja, ja. Så det hjelper enormt, ja. Jeg kan jo ha, på en måned så har jeg kanskje 40 timer med 50 kroner, ja. Så bare vi skal se fra 21. Ja, første lån for april, for de alltid betaler for eksempel for april, betaler 20 mai. Så vi vet... Du kommer jo til å miste noen chauffører, da? Ja, noen flytter. Det er kjipt når det går an, da. Det er det når du får ekstra. Vi bedre det. Ja, så vi bare, bare venter oss... Fordi vi kjørte for Bergen Bussen, vi har liten selskap, men vi har dårlig økonomi, så tidligere kjørte Bergen Bussen. Men selvfølgelig, du kan kanskje vaske buss, vaske bil, jeg kan vente, og når du er ferdig, jeg kan stenge. Vi kan gjøre sånn. Hva skal du gjøre da? Ja, jeg kan bare, vi har dette kjøkkenrom, så jeg kan, bo ikke så langt fra dette stedet, så jeg har min skuter med meg, så du kan bare, hvis du er fattig, du kan, vi har opp knappen dør, så du kan bare, knapp, og jeg kan åpne, ja. Bor du her da? Nei, ikke cirka 15 minutter. På Strandgren, så på vei, vi får med Soreide, Bones, Hillingsdalen. Skal du sitte og vente opp på det rommet jeg er ferdig? Ja, jeg kan gjøre det på meg. Sitte du det, jo. Så bare, du kan vaske, jeg stenger, og når du er ferdig, eller du kan bare ring til meg. Jeg kan gi til, så jeg kan bare, så vi kan gjøre sånn. Grei, du? Ja, ingen problem. Det må jeg si. Ja, så 4-8. 4-8. 4-2. 4-2. 0-8. 0-8. 5-1. Så du kan bare prøve å... 4-8, 4-2, 0-8, 4-1. Ok, ja. Så. Hvis du gitt deg det, så må du gjøre fint gjort deg. Ja, ingen problem. Så bare vaske
Jag har hållit på så många gånger för att man ska kunna bilda. Jag ger snart. Ja, ja. Så ingen problem. Du kan göra det. Jag bara ska stänga. Ja, så. Natten och vi har inte fått någonting. Men din befallning så ska jag lägga ut näten, och de gjorde så och fångade en stor mängd.